God morgen! Da er vi klare til å starte dagens arrangement. Så det er bare å finne seg en plass, så er vi i gang. Den er på? Ja da, den er på. Flott! Da kan dere bare sette dere, så er vi snart klare til å starte. Jeg vet ikke om jeg får den opp så veldig mye mer. Ok, yes! Flott! Jeg heter Sigrid, og jeg jobber i Sunday Power. Solceller på næringsbygg. Er det verdt det? Det er tydeligvis en problemstilling som engasjerer. Og veldig gøy å se at det er så mange folk som har møtt opp her i dag. Og for å svare på det spørsmålet, så har vi fått med oss bransjeeksperter og industriledere innenfor grønne lån. Næringseiendom og regulatoriske krav for å svare på det spørsmålet. Så vi er med oss Thommessen, Nordea og Nusec, og vi skal svare på spørsmål rundt verdien av grønne bygg, grønn finansiering og hvilke regulatoriske krav som gjelder nå, og hvilke som kommer fremover når det gjelder næringsbygg. Og så skal vi høre fra de to aktørene i bransjen, som kanskje har kommet lengst når det gjelder solenergi til næringsbygg, og det er nemlig Bulk og Møller. De har valgt to ulike strategier for eierskap, så det blir interessant å høre de perspektivene deres. Men aller først vil jeg bare rette en stor takk til Thommessen for at vi får være her i dag. Spesielt takk til deg, Anne-Marthe, for organiseringen. Og med det så gir jeg ordet til deg, Snorre. Tusen takk. Jeg heter Snorre Valdemarsson og jobber med fornybar energi i Thommessen. Og har litt ekstra ansvar for sol. Og grunnen til det er at jeg har jobbet 15 år i et selskap som heter Scatec Solar. Kom inn som ansatt nummer 7 der. Ble kalt 007. Og var med da å bygge det selskapet til ble det hva det ble i dag. Og sluttet da i fjor og begynte da i Thommessen for å jobbe enda mer med sol. Og har vært så heldig å få lov til å jobbe masse med Sunday Power. Utrolig kult selskap. Jeg har på meg mitt unicorn slips. For det har jeg troen på. Men da skal jeg ikke ta mer tid. Altså er det heller dere som kan dette her. Tusen takk for det, Snorre. Ok, da vil jeg introdusere Jonas Ibsen Brynlysrud, CEO og medgründer i Sunday Power. Han startet Sunday Power sammen med Alexander Rydfjord, som vi skal høre fra senere, med et genuint ønske om å bidra med løsninger til klimakrisen. Og i dag så leder han et team på 15 engasjerte mennesker. Ønsker han velkommen opp, Jonas. Takk. Der var den. Veldig hyggelig for et oppmøte. Tusen takk for at alle ville komme. Jeg skal snakke litt om hvorfor fokuserer vi på solceller når vi har vannkraft i Norge. For vi er velsignet med fantastisk vannkraft. Det har gitt oss et stort overskudd av strøm og lave strømpriser i alle år. Men sånn er det ikke nå lenger. Og det er hovedsakelig to problemer. Det første det er at strømforbruket øker i takt med elektrifiseringen i samfunnet og av industrien, og er forventet å nesten doble seg mot 2050. Samtidig så har kraftutbyggingen stoppet nesten helt opp. Det bygges knapt ut vannkraft. Vind på land har, som alle har fått med seg, store utfordringer knyttet til seg. Og så er det da havvind som skal komme og redde oss. Men det er tidligst i 2030, og det er også store spørsmål knyttet til lønnsomheten til havvind. Og kjernekraftdiskusjonen, den tar vi ikke i dag, men det er også uansett, hvis det skulle vært aktuelt, veldig mye lenger frem i tid. Og det betyr, det er at dette kraftoverskuddet, som er så utrolig viktig for oss i Norge, det krymper, og det synker veldig, veldig fort. I 2022 så kom Statnett med sin prognose som sa at i 2027, så er de 19 terawattimene overskudd vi har i dag, de er i minus i 2027. Så da er vi i minus i Norge, og det innebærer at vi må bare importere mer og mer brun og dyr strøm fra Europa. Og så i fjor så kom de med en litt mer optimistisk prognose som sa at nei, vi skal ikke gå i minus i 2027, vi skal gå i null i 2028, og der stoppet da den femårige prognosen stoppet da. Det som har skjedd i ettertid er at, bare som ett eksempel, så skal Google bygge datasenter i Skien.
de skal ha mellom 2 terawattimer og 7 terawattimer bare til dette ene prosjektet. Det innebærer altså mellom 10% og 35% av overskuddet med strøm som vi har i Norge i dag. Og det sier noe om hvor viktig det da at, og hvor dramatisk denne situasjonen egentlig at vi får bygget ut mer fornybar strøm. Og solceller på tak, som alle vet, jo en stor mulighet til å bygge ut fornybar kraft på en rask, enkel måte som ikke gjør inngrep i naturen. Regjeringen har satt et mål om 8 terawattimer sol i 2030 for å få opp farten på dette. Men bare så det sagt, så det et ekstremt ambisiøst mål. Det innebærer en 16-dobling av produksjonen vi har i dag på, holdt jeg på å si 7, men nå det jo faktisk blitt 6 år. Og det er svært ambisiøst. Og da må jo alle bidra, ikke sant? Så det derfor disse store flate takene kommer, en viktig del av diskusjonen. Og jeg sikker på at hver eneste gårdeier av et næringsbygg i Norge har blitt kontaktet av en eller annen leverandør av solceller som sier at solceller på det taket ditt, det en no-brainer. Men som gårdeier så må man selvfølgelig stille seg spørsmålet, what's in it for me? Hva verdien av at jeg eier dette taket og ønsker å gjøre sånn? Når det kommer til verdien av solceller, så opplever i hvert fall jeg at strømprisen har fått et veldig, veldig stort fokus. Det har handlet veldig mye om strømprisen. Og den reisen vi har vært gjennom de siste 3-4 årene her har jo vært en ganske vill reise. Og hvis vi dykker litt mer ned i det som har skjedd, så den mest tabloide vinklingen jo den utviklingen vi da hadde sommeren 2020, hvor strømmen var gratis og kostet under 1 øre, til at sommeren i 2022, hvor toppen var på 660 øre. Og det sier noe om på en måte volatiliteten dette her. Fremtidskurvene analytikerne ganske sprikende i hva de tror om strømprisen fremover, men den eneste tingen som de virkelig enige om, det at volatiliteten øker, svingningene øker, vil få mer kannibalisering, mer negative strømpriser som vi så i fjor, når det produseres veldig mye vind eller veldig mye sol samtidig. Da Sunday Power gikk til markedet i 2021, så hadde vi 45 øre i business case vårt, som vi la til grunn. Og det var nok på den tiden, så var det nok en del som syntes at det var litt ambisiøst. Så halvannet år senere så var fremtidskurvene på godt over 1 krone. Og nå det var da rundt årsslutt 2022-2023. Og nå er tiårskurven på sol, som vi ser på, rundt 75 øre. Men uansett hva man putter inn i business case sitt når man regner på solceller, så må man være klar at det en god dose usikkerhet knyttet til hva blir strømprisen i fremtiden. Og så har vi satt opp en liten sammenligning da, for å se på denne direkte verdien fra solcellanlegget. Som går her, så har man typisk, litt forenklet sagt, 2 alternativer hvis man ønsker solceller. Skal jeg ta investeringen selv, eie solcellanlegget og selge strøm til leietakeren min? Eller skal jeg leie ut taket mitt til noen som kan tilby solar as a service, og som da jeg kan få en leieinntekt eller en revenue share fra solcellanlegget? Og her det et case på et bygg på 2500 kvadratmeter, og en strømpris på 75 øre, så de 2 ulike alternativene i da nåverdiberegningen på 30 år, det ikke enorme forskjeller da, på om du velger å eie anlegget selv, eller å leie ut taket. Men hvis man tenker på at merverdien da, fra solceller, som solceller med på å skape, for eksempel at du kan få en økt energikarakter, og hvis du bare som et eksempel skulle fått 20 basispunkter lavere yield, eller kanskje litt optimistisk, men 40 basispunkter, så ser du den verdien da, i sammenheng mellom det å eie solcellanlegget selv, eller leie ut taket. Og det er en av de store temaene for dette frokostseminaret. Solceller på næringsbygg, det verdt det? Tusen takk for det, Jonas. Da har vi neste kvinner ut, og Snorre, du vil gi deg en liten introduksjon. Jeg skal bare gjøre det veldig fort det også. Short and sweet, meg selv. Mari, hun jobber en av Norges fremste eksperter på alt innenfor regulatorisk innsyn. Kommer også fra OED med erfaring derfra, og Mette eiendomsdronningen i Norge i advokatverden. Så soldronningen og eiendomsdronningen.
Det var litt av en intro, Snorre. Tror du hører meg greit? Veldig gøy at jeg så innmari mange folk her. Det var kjempehyggelig. Skal vi se. Dette er vår agenda. Mari og jeg skal si litt om hvilke krav og insentiver som gjelder i Norge i dag. Hvilke nye krav vi forventer at kommer. Og så skal vi si litt om dette målet om 8 terawattimer ny solenergi innen 2030. Og betydningen det har for næringseiendom. Som kjent så har vi jo ikke noe krav til etablering av solceller i Norge i dag. Vi har noen krav til energibruk. Og i TEK 17 så finner vi disse kravene i kapittel 14 som oppstiller krav til energibruk. Og hvor hensikten er at bygg som føres opp eller oppgraderes, de skal ha lavt energibehov og miljøvennlig energiforsyning. Det oppstilles et generelt krav om at alle bygninger som prosjekteres og utføres skal tilrettelegge for forsvarlig energibruk. Videre så oppstiller TEK 17 øvre rammer for netto energibehov basert på hva slags bygningskategori det er snakk om. Og disse øvre rammene de øker med 10 kWh per kvadratmeter for bygg som produserer egen fornybar elektrisitet. Det er også angitt nærmere minimumsnivåer for energieffektivitet, maksimalt varmetap som ulike bygningselementer kan ha. Og det er inntatt bestemmelser om løsninger for energiforsyning, hvor det blant annet kreves at bygninger over 1000 kvadratmeter skal ha såkalte energifleksible varmesystemer, ved at 60% av varmebehovet skal dekkes av ulike varmekilder. Og så har vi selvfølgelig energimerkeordningen. Der fikk vi noen endringer som trådte i kraft nå 1. mars i år. Det var for å implementere dette bygningsenergidirektiv 2, som Norge har brukt 13 år på å implementere. Men der fikk vi blant annet ordningen om at noen flere bygg nå skal ha energimerke. Sånn som tidligere så er det krav om energiattest ved nybygg og ved salg og utleie. Men det som er nytt, det er dette med at også bygg over 250 kvadratmeter, som enten benyttes av det offentlige eller som er tilgjengelig for allmennheten, også skal ha energiattest. Og det er nærmere definert i energimerkeforskriften hvilke bygg som anses å være da mye brukt av offentligheten eller brukt av allmennheten. Jeg tenker vi kunne starte med det siste kulepunktet her. Hvilke krav kan vi forvente at blir implementert i Norge? Fordi i fjor høst så fikk vi denne handlingsplanen for energieffektivisering, hvor det nettopp foreslås endringer i begge de regelsettene som vi nå var innom. Det varsles en revisjon av hele dette kapittel 14 om energi i TEK 17. Hvor hensikten er å legge til rette for energieffektivitet, energifleksibilitet og energiproduksjon, blant annet på å stramme inn dette kravet om fleksible energiløsninger. Og man ønsker å tilrettelegge for å gjennomføre flere energitiltak i eksisterende bygg. Man vil også oppdatere energimerkeordningen, og det nevnes blant annet om at man ønsker at den kan virke bedre sammen med taksonomikravene. Så det blir spennende å se hva det vil ende opp med. Stortinget har også kommet med flere anmodningsvedtak som tyder på at det er stor vilje for at det skal skje ting også her i Norge. Blant annet så har de bedt om at regjeringen i løpet av første halvår 2024 skal sende på høring et forslag med krav om at det skal etableres solceller og eller lokalprodusert energi på alle nye næringsbygg over 500 kvadrat. Og det er også bedt om at de utreder muligheten for midlertidig å unnta mindre solenergianlegg fra søknadsplikt etter plan- og bygningsloven.
Men det klart, når det gjelder mulig fremtidig krav til solenergi, så kommer vi jo ikke utenom å snakke om alt som skjer i Brussel. I 2022 så kom EU med sin Repower EU-plan, og det er EUs plan for å fristille seg fra russisk energi, russisk gass, og for å sørge for at Europa har tilgang til bærekraftig energi. Som en del av den planen så kom denne EU Solar Strategy, som viser hvor mye EU satser på sol, for her satses det massivt på sol. Solkraft er den raskest voksende energikilden i EU, og blir ansett å være lavt hengende frukt. Det er billig, det er enkelt og det er effektivt. Denne solar energy, den fikk betydning for dette bygningsenergidirektiv 3, som er straks i ferd med å vedtas i EU. Der kom den endelige teksten nå i desember, sånn at vi har begynt å få svaret på hvordan dette blir seende ut. Og i tillegg til at det innføres krav, strengere krav til energieffektivisering, så kommer det også konkrete krav til etablering av solceller. Og det fases gradvis inn fra 2027. Jeg har tatt inn en sånn infografikk her, som viser hvordan dette fases inn, da, basert på først for nye bygg, nye offentlige bygg, og så gradvis basert på størrelse på byggene. I tillegg til disse minimumskravene som vi har vært innom, så kommer det jo også en god del insentiver for energieffektivisering. Dette med energimerket, der var jo hensikten nettopp å synliggjøre for markedet hva slags energiforbruk bygget har. Så ved å forbedre energikarakteren, så vil bygget kunne være mer attraktivt ute i markedet. Vi ser at, som det var inne på, dette med strømprisen har gjort at flere leietakere som kanskje ikke var så opptatt av det før, har blitt stadig mer opptatt av dette. Det har stor betydning for finansieringen. Hvis vi så den tematilsynsrapporten som kom i fjor, så var det interessant å se at ikke bare for grønn finansiering, men også for finansiering generelt, så er det flere av bankene som blir mer og mer opptatt av dette. Flere banker hadde som policy at bygg med de dårligste energikarakterene, de skulle man helst ikke finansiere, så vi ser at bankene også ser på dette som en del av sin klimarisikovurdering. Og så har vi selvfølgelig taksonomien, hvor de tekniske screening-kriteriene i stor grad er knyttet opp mot energieffektivitet. Det gjelder blant annet den store kategorien kjøp og eierskap av bygg. Og dette med installasjon, vedlikehold og reparasjon av tekniske installasjoner for fornybar energi, det er også en egen aktivitet under taksonomien, som da vil kunne omfatte blant annet solcelleanlegg. Og så er det som kjent mye som skjer i EU. Den store snakkisen nå opplever vi er CSRD, som vil innebære at det blir mer bærekraftsrapportering for stadig fler. Vi hører allerede at en del eiendomsklientene de opplever at det har gjort at også leietakerne er mer opptatt av dette. De skal selv rapportere, og de vil gjerne sitte i grønne bygg. Så her er det en del insentiver som drar i samme retning. Da gir jeg ordet til deg, Mari. Først får på lyden. Den var på. Jeg tenkte da å supplere litt om krav og ordninger, eller mangel på sådanne, for at Norge skal nå Stortinget og regjeringens ambisiøse mål om 8 TWh solenergi innen 2030, og da med særlig fokus på næringsbygg. Selv om det kanskje ikke alltid virker sånn, så jobber regjeringen med å legge til rette for mer solkraft og annen lokal energiproduksjon. Men det er særlig da etter påtrykk fra Stortinget. Regjeringen har blant annet bedt om å utarbeide en konkret handlingsplan innen revidert nasjonalbudsjett, som er da i mai. Og den skal da inneholde en plan for hvordan vi skal nå målet om 8 TWh. I tillegg så har Stortinget fattet en rekke anmodningsvedtak som etter min tolkning alle har som fellesnevner at det er ønskelig å fjerne regulatoriske barrierer som hindrer lokal energiproduksjon, og vurdere tiltak og virkemidler som kan stimulere til økt lokal energiproduksjon og forbruk. Og for å svare ut disse anmodningsvedtakene og for å få et grunnlag for å lage denne planen,
så har energidepartementet satt ut et omfattende oppdrag til NVE, som de i stor grad svarte ut I en leveranse nå I februar. Jeg talte I alt 13 anmodningsvedtak I det oppdragsbrevet, så det omfattende. Hoveddelen det bestod av å se da på barrierer for å nå målet om 8 TWh og relevante virkemidler for å stimulere til at dette målet nås. Og som ble sagt innledningsvis, så jo 8 TWh det jo et ekstremt ambisiøst mål. Og det forutsetter en kraftig økning I utbyggingstakten for solcelleanlegg. I sine innspill til departementet så sier NVE selv at målet I stor grad må oppnås gjennom solceller på tak og fasader på bygg. Blant annet fordi dette allerede nedbygde arealer og vil være mindre konfliktfylt. Det kan etableres raskt. Og sol på næringsbygg spesielt rasjonelt for kraftsystemet fordi en vesentlig del av kraften vanligvis brukes lokalt og ikke belaster strømnettet på samme måte som et konvensjonelt kraftverk. Når det gjelder bakkemontert anlegg, så ikke det så relevant frem til 2030 på grunn av begrensninger I nettkapasitet og arealkonflikt. Men selv om sol på næringsbygg viktig for å nå dette målet, så finnes det I dag få insentivordninger I form av støtte. Mette har nevnt noen insentivordninger. Hovedregelen har vært at det ikke gis investeringsstøtte direkte til solceller for næringsbygg. Men man har hatt enkelte tilskuddsordninger, for eksempel Enova støtte til forbedring av energitilstand I yrkesbygg. Men dette forbeholdt prosjektet med minimum 20% energiforbedring, og man får kun dekket inntil 30% av totalkostnader I prosjektet. I tillegg så kan man nevne plusskundeordningen, hvor man får fritak for deler av innmatningstariffen, det vil si fastleddet, som på 1,36 øre per kilowattime. Men I og med denne ordningen begrenset til innmatning på 100 kW, så den ikke så veldig lukrativ, og særlig ikke for store anlegg eller for næring. Selv om NVE I sin rapport til departementet erkjenner at lav lønnsomhet for sol på yrkesbygg, det en barriere for å nå målet om 8 TWh, så har NVE I denne leveransen egentlig bare foreslått ett konkret virkemiddel for å stimulere til økt utbygging på tak og fasade på yrkesbygg. Og det å utvide denne virtuelle delingsløsningen som trådte I kraft I høst. Det vil si en utvidelse til at man kan dele opp til 5 MW, og at det ikke kun på din egen eiendom, men også til naboer og gjenboere. I tillegg så det et par andre begrensninger. Så man kunne jo kanskje ha tenkt seg at NVE foreslo for eksempel investeringsstøtte for sol på næringsbygg for å få opp utbyggingstempo. Men sånn jeg I hvert fall leser NVE, så ikke dette tilfellet. De uttaler litt sånn generelt at det viktigste virkemidlet det økonomisk støtte. Men dette først og fremst nevnt som et økonomisk insentiv for økt utbygging på boligbygg. Så da gjenstår det egentlig å se hvordan departementet behandler dette, og om de vil introdusere andre initiativordninger eller støtteordninger. Men inntil videre så oppfatter jeg at mangelen på statlige støtteordninger for næringsbygg, det kan gjøre det mer aktuelt å se på andre løsninger for å kunne investere solceller på næringsbygg og gjøre disse investeringene, som for eksempel Solar as a Service eller andre modeller. Til slutt så kan jeg også nevne at NVEs innspill I denne omgang ikke svarer på det anmodningsvedtaket som Mette nevnte innledningsvis om forslag til krav om å etablere solceller eller lokalprodusert energi på alle nye næringsbygg over 500 kvadratmeter utenfor LNF-området. Men dette jo et anmodningsvedtak fra Stortinget som de må svare ut. Men inntil videre så har departementet svart at de vil komme tilbake til dette. Så det var egentlig det jeg tenkte å nevne I dag. I likhet med Snorre så holder en 1,80 jente også det short and sweet. Tusen takk, Marie-Andrea og Mette. Vår neste duo kommer fra Nordea og skal snakke om grønn finansiering.
Monica Svåren bærekraftsspesialist i næringseiendom. Har vært i Nordea i 20 år, eller 20 år i bank, og 18 av de i Nordea. Og Erlend Flakstad, han head of ESG i business banking i Nordea. Og han har vært i Nordea i 11 år, så uten tvil en kompetent duo med masse erfaring fra banksiden. Ønsker de velkommen opp. Da jeg på. Takk. Ja. Hører meg greit? Ja. Ja, først takk for invitasjonen og fasiliteringen. Og oppmøte ikke minst. Veldig gøy å se. Jeg tror det er en nøkkel til å komme videre både i form av altså bærekraftstematikk generelt, og når vi spisser inn på temaer at man snakker mye sammen på tvers av bransjer og fra ulike kompetansefelt, sånn som vi gjør her i dag, så det synes jeg er veldig bra. Og vi i Nordea synes alt er gøy å rykke ut og snakke om bærekraft. Vi er veldig opptatt av det. Jeg er introdusert, jeg kan legge til at jeg er leder for et team på 10 personer som jobber dedikert med bærekraft i vårt bedriftssegment, som håndterer de aller fleste bedriftskundene med unntak av de helt største. Så tenkte jeg først å si sånn helt kort om Nordea sine mål. Vi var tidlig ute med å sette ambisiøse klimamål. Dette med netto null i 2050 er jo kjent for de fleste. Gir ganske lite verdi i seg selv. Man trenger mål på kort og mellomlang sikt også. Så vi har satt et mål om å kutte 50% av våre egne utslipp innen 2030 på høyresiden. Der er vi, altså baseline vår er 2019. Per 2023 så er vi på 51%, så det, der er vi på en måte i mål, men vi må jo holde oss der. Men den bolken der utgjør under 0,1% av Nordeas totale utslipp, hvis du tar hele verdikjeden da, og inkluderer kundesiden, både de vi investerer i og de vi låner ut penger til. Og der har vi målet om 40-50% reduksjon, og det er der den, ja, der ligger 99,9% av utslippene våre. Så det er det vi jobber veldig mye med. Kundedialog rundt dette med utslippskutt, så jeg skal si litt mer om det. Også relevant for i dag er målet vårt om 200 milliarder euro i sustainable financing innen 2025, så det er ikke lenge til. Vi er på 135 milliarder, så vi er godt på vei, men det er mye arbeid som må til også de neste to årene. Men der passer jo dette med grønne lån inn i forhold til fornybar energi, i forhold til næringseiendom og andre ting som er relevant her i dag. Så har vi noen egne eiendommer. Dette er bare et eksempel fra vår egen eiendom på Majorstuen, som sikkert mange kjenner til. Hvor vi prøver å kna ulike elementer som kan knas når man eier og forvalter en eiendom. Og blant annet med dette med solceller som vi har der oppe. Som til nabo med biene våre som vi har på taket, som noen få eksempler. Så vi er opptatt av dette med eiendom selv også, naturligvis. Og vi snakker masse med kundene våre om bærekraft. Det som er gøy å se er at vi har nok opplevd at for et par år siden så var det som regel vi som brakte opp tema, og mottagelsen var kanskje litt variabel, må være ærlig å si det. Men nå ser vi mer og mer at kundene tar kontakt med oss for å ta opp tematikken. Det være seg spissa sånn som i dag mot den type investeringer, eller mer generelt. Og det er drevet mye regulatorisk, men vi ser også at det regulatoriske drypper veldig fort nedover, sånn at veldig mange ønsker å være langt fremme på feltet, som vi synes er veldig, veldig gøy. Og vårt hovedbudskap er jo at vi har satt de målene som jeg viste i stad, og vi trenger at kundene er med oss på den reisen, hvis ikke så kommer heller ikke vi fram. Så det er hovedbudskapet vi har ut til kundene, at vi ønsker å se at de deler mål med oss, og så ønsker vi å være en støttespiller og en sparringspartner på veien. Så vi ønsker absolutt å bruke mest gulrot, men det kan nok bli strammere etter hvert, på en måte for de som vi ser at vi ligger ned bak og ikke er med og ikke leverer. Men vi har en veldig sånn positiv tilnærming nå
i den perioden vi er inne i og få god mottagelse. Så tenkte jeg bare å ta, før Monica skal ta over litt og spisse det litt mer, to slides fra Norges Banks utlånsundersøkelse nå sist. Også der så er det jo blitt mer og mer opptatt av bærekraft og har en egen seksjon på det. Og da har jeg tatt med to spørsmål derfra. Det er de 7 største bankene i Norge som har svart. Og det første spørsmålet jeg har tatt ut er dette med klimagassutslipp og hvordan det skal reduseres via at bankene reduserer sine utlån til utvalgte næringer. For hvis vi som bank skal redusere utslippene våre til en næring, så enten må kundene kutte utslipp, eller så kan vi redusere utlånene våre. Det er de to hovedmekanismene. Men dette er da bruk av den mekanismen hvor vi sier nei, vi trekker ned eksponeringen. Og det som er gledelig å se er jo at for de aller, aller fleste næringer, og svarer egentlig alle banker at vi skal være med og støtte, vi skal beholde eller øke eksponeringen. Eneste unntaket er olje, gass og offshore, hvor 2 av 7 banker svarer at vi ønsker å redusere eksponeringen vår noe. Men så fornybar energi, som vi ser her i dag, næringseiendom, alle banker er der at vi skal beholde og eller øke eksponeringen. Så det er et positivt utgangspunkt. Og her er det en litt mer delt slide. Det var kanskje det spørsmålet som vi synes var vanskeligst å svare på. I hvilken grad omstillingen til lavutslippsøkonomi påvirker lånebetingelsene. Og det er det mange kunder også som spør oss om. Og så er det litt sånn, hva er lånebetingelser? Er det pris? Er det hvor stram strukturen er? Er det ikke covenants du har? Kan nok bankene tolke litt ulikt. Også derfor man kanskje har fått litt strekk i laget, men det er også litt ulike tilnærminer. Hvis vi ser på næringseiendom, nesten nederst, så går jo svarene fra at nei, dette skal ha noe lettende effekt, til at det skal ha betydelig innstrammende effekt. Så der er det veldig store forskjeller. Og når man har dypdykket litt mer ned, så kan det være at enkeltbanker sier at nei, vi ønsker å støtte omstillingen, kanskje gi noe lettelse på ja, investeringer av den typ som vi snakker om i dag. Mens andre sier at nei, nå er det så stor usikkerhet i forhold til energimerkingskrav, ting som kommer fra EU, i forhold til vår portefølje mot næringseiendom, så er risikoen ganske høy. Vi ønsker kanskje å redusere den. Så der er det veldig, veldig ulik tilnærming fra bankene på det. Og litt så generelt så tror jeg nok bankene burde samarbeide enda mer, også om det vi skal snakke litt om på grønne lån og kriterier for det. For det har vært litt sånn, hver enkelt bank har gjort sin tolkning og innhentet sine analyser for å tolke EU-taksonomien inn i en sånn norsk energimerkingssetting, da, som kan være litt utfordrende. Siste kommentar på dette med lånebetingelser er at foreløpig så er forskjellen mellom de som er veldig fremoverlent på bærekraft og de som ligger litt bak, ganske liten, det må vi ærlig å si, både i forhold til pris og hva de får. Men det gapet, det forventer vi at det kommer til å sprike mye mer fremover. Det ser vi allerede er i ferd med å skje, og det kommer nok til å øke. Så risikoen vår ligger bakpå er større enn den, at man bør heller ligge litt mer i forkant. Og så har vi veldig respekt for at det er krevende å alltid gå først og ta alle investeringer. Før man egentlig er helt der. Så skal Monica spisse det litt mer inn mot oss. Ja, grønne finansieringer, grønne lån. I tillegg til å ha rollen som bærekraftsspesialist, så jobber jeg også som kundeansvarlig i næringseiendom i Nordea. Og da er grønne lån et av hovedfokusene våre nå. Formålet med grønne lån det er jo det at det skal være, altså det skal bidra til å realisere positiv effekt på miljø og klima, egentlig. Det er egentlig det som er hovedkriterien. Og vi har jo, jeg skal komme tilbake til kriteriene våre etterpå. Vi har satt 6 grønne produktkategorier. Skal komme litt mer tilbake til det også etterpå. Og så ser vi jo at altså de fleste som snakker med oss med grønne lån, så er det veldig, det er ikke så ofte det prisene går på, det er ofte omdømmebygging og markedsføringen rundt det, at man har grønne lån, og alle ønsker å ha en bærekraftig strategi og vise meg at man er fremoverlent på feltet. Men foreløpig så er det jo, altså vi har jo også, det er en viss, du får litt billigere, ofte et par punkter billigere på et grønt lån foreløpig, men det er litt som Erlend sier, at
På sikt så tror vi det at det er det grønne som er normalen. Det er i hvert fall det, det er det vi håper på fremover. For målet vårt er jo 2050, så da må jo det bli det nye normalen egentlig. Det grønne lånet fungerer sånn at når du har oppfyllt kriteriene våre, så er du forpliktet til å benytte lånebeløpet du får ut fra oss. Det skal gå til et grønt formål. Det kan være et grønt bygg, det kan være energieffektiviserende tiltak, det kan være ja, alle innenfor de kriteriene vi har da. Og så må du da rapportere til oss hvert år på et compliance certificate som, der du bekrefter at pengene er gått til grønne formål og at dere opprettholder de sertifiseringene man har sagt at man har. Vi har da 6 kategorier som vi har for grønn finansiering. Det er grønne bygninger. Da kommer vi litt mer inn på kravene til det, for det er vel det som er mest relevant her nå. Og fornybar energi. Der kommer jo solenergi og vindkraft og vannkraft inn. Vi ser på miljøvennlig transport. Det er da på typ elkjøretøy og den biten der. Energieffektivisering, redusert grad av forurensning, veldig mye på avfallshåndtering. Og så er det bærekraftig håndtering av naturressurser som går på typ landbasert oppdrett og bærekraftig jord- og skogbruk. Så til kriteriene fra grønn eiendomsfinansiering, som egentlig det jeg jobber mest med. Den er litt under revidering, fordi at jeg tror vi alle bankene nå strammer litt inn på kravene våre, så alle strammer litt inn på kriteriene. Vi har på... Det skiller også mellom bygg før og etter 2021. Der vi per i dag på bygg før 2021, så er energimerket A og B klassifisert som et grønt kriterie, så da kan du få en grønn finansiering hos oss. I tillegg så har vi et krav at man skal være innenfor 15% med mest energieffektive bygg nasjonalt. Da. Så den lista venter vi jo egentlig litt på. Den har jo ikke kommet enda. For nye bygg, så er det jo da de sertifiseringene som vi kommer tilbake til etterpå. Hvis du har en forventet sertifisering på den lista under her, eller energimerket A. Og her diskuterer vi litt om det er A og B, men forløpig så ser det ut som vi detter ned på A der. Og så skal man da ha et primær energibehov på minimum 10% lavere enn en NZ-bygg. Og så har vi da de tradisjonelle kriteriene på sertifisering. Da er det BREEAM, som er minimum excellent. Der er det også BREEAM in use på minimum excellent. Så begge de to gjelder. Vi har LEED, det er minimum gold. Vi ser ikke så veldig ofte LEED i Norge, egentlig. Og svanemerke. Og så i tillegg så har vi da at hvis du skal gjøre renovering av byggene dine på, som, der du har en beregnet energireduksjon på 30%, så kan den delen av lånet også gjøres grønt. Byggelånet eller den investeringen der kan gjøres grønt. Og så har vi tatt med litt på, vi har også noe som heter Sustainability Linked Loan. Det har vi vært veldig mye om i media i senere tid. Bærekraftslinket lån. Går vi mer inn i bærekraftstrategien på selskapene. Og så knytter vi KPI-er opp mot bærekraftstrategien. Og der er det en dialog. Der er skreddersøm til alle kunder som ønsker å ha setupen for å kunne ha det. For det krever at man har rapportering, man har satt opp baselinen sin, man vet, man har kartlagt energiforbruket sitt da, og andre felt innen bærekraft, sånn at vi kan sette gode, ambisiøse KPI-er, og så måles de hvert år. Og da er det også sånn at du måler det på, hvis du oppnår KPI-ene dine, så får du en reduksjon i margin, og hvis du ikke oppnår det, så blir det den økt margin. Så det er litt sånn pisk og gullerot her for å nå målene da. Men det er jo som sagt skreddersøm i hvert enkelt tilfelle, så det er en forhandlingssak hvor man setter KPI-ene da. Det var egentlig det vi hadde. Så her ser dere bilder av solcellene våre og biene våre på taket i 8. etasje i Estrup gate. Tusen takk for det, Monica og Ellen. Vår neste foredragsholder har vært administrerende direktør i NewSec siden 2015. NewSec er eksperter på eiendom og energiomstilling, og bistår kunder i investering, forvaltning og utvikling av eiendom, og å redusere deres miljømessige fotavtrykk. Ønsker dere velkommen, Jon Harry Dahlberg Aastad.
Tusen takk for invitasjonen. Jeg skal bare se om jeg klarer å finne min presentasjon. Er det noen som har lagt den opp her? Jeg går ned. Ok, sånn ja. Tusen takk. Skal vi se. Ja. Du, Newseek er en ganske stor virksomhet. I nordisk sammenheng, ubeskjedent den største aktøren innenfor næringseiendom. 45 millioner kvadratmeter under forvaltning. Det betyr jo at i likhet med bankene så treffer jo bærekraft, det treffer jo våre kunder i veldig stor grad. Og det er der vi er så heldige og kan utgjøre en forskjell. Jeg har lyst til å ta dere med på et case som jeg jobber med i Oslo for å gjøre dette her litt konkret og for å gjøre dette her litt sånn virkelighetsnært til det vi erfarer fra markedet. Og da tar dere gjennom to case. Det ene var når markedet var helt på topp i 2021. Da var vi rådgiver på en off-market-transaksjon. En svær kontoreiendom, 500 millioner pluss i Stor-Oslo. Som alle vet, hvis vi jobber med næringsmegling, det meste av det vi holder på med, det går jo til helvete. Og det gjorde også den transaksjonen her. Så jeg skal ikke avsløre detaljene i det. Men det som skjedde i 2021, som er veldig forskjellig fra det som skjedde i en prosess i 2023, det var at i 2021 så var det en person helt på oppløpssiden som sa, kan denne eiendommen BREEAM-sertifiseres? Sånn i ettertid så er det spørsmålet ganske dumt, fordi de fleste som sitter her, de vet at alt kan jo BREEAM-sertifisere hva som helst. Sant? Men poenget er jo det at hvor fort det har flyttet seg fokuset rundt bærekraft. For i motsetning til det spørsmålet som kom opp på den transaksjonen som feilet i 2021, så gikk vi ut med en eiendom i 2023, et mandat fra Nordea Norge Pensjonskasse. Vi var ute i det markedet, i et utfordrende marked, kort kontrakt, logistikkeiendom, sånn attraktivt objekt. Vi tenkte, ok, dette her skal vi pakettere på en nydelig måte. Vår jobb som næringsmegler er jo tross alt å legge fram bruden på best mulig måte, få fram fordelene, minimere usikkerhetene og for å få høyest mulig pris og en ryddig mulig prosess. Det er vårt mandat. Så avdekker vi veldig tidlig den prosessen her, når vi tilrettelegger for transaksjon, at det energimerket på den eiendommen er helt forferdelig. Og med den kunnskapen vi sitter med som rådgivere, så må vi bare ta et stopp opp og spørre, hva gjør vi nå? Går vi ut i markedet med en eiendom som er energimerket F, så får vi rett og slett en på trynet. Så da tok vi et stort steg tilbake, og så utarbeider vi et veikart for å få den eiendommen til å bli compliant, altså grønn EU-compliant. Så det var kanskje den store endringen som skjedde fra det tidspunktet i 2021, der BREEAM var liksom noen hadde hørt om og kunne være relevant. Og i den prosessen her, snakket om et liv- og pensjonsselskap, altså, som burde ha dette helt under huden. Det vi gjorde her, vi tok et stort steg tilbake, diskuterte med våre tekniske rådgivere i Newseek, og fant ut det vi gjør, vi lager et veikart som gjør at alle de som er usikre på om denne eiendommen er attraktiv, om man er grønn, reduserer vi den risikoen. Og så gikk vi ut i markedet med et veikart, som viste med så de og de konkrete tiltakene, jeg skal vise deg etterpå, så kan du løfte energimerket helt opp til A. Og så var det estimert et betydelig beløp til, men dette gjorde jo at de investorene som så på produktet, de hadde jo en helt annen komfort. De visste at det, ok, ved visse tiltak så vil denne eiendommen her, dette vil ikke bli en sånn stranded asset. Og så var det klar over at mange av de som kjøper inn eiendom, det er jo sånn som meg, som kan ganske lite om dette her. Og hvis du da sitter i et marked som forandrer seg såpass fort, fra å ha null fokus på bærekraft til høyt fokus på bærekraft, så begynner du å bli ganske engstelig. Og hvis du er engstelig, så øker du avkastningskravet ditt.
det som skjedde på konkret I prosessen at det var 13 budgivere. Alle var opptatt av en I ESG. Alle hadde konkrete spørsmål rundt tiltak. Alle hadde spørsmål rundt ja, solceller på taket. Og så kunne ikke vi svare opp alle tekniske detaljer på det, men jeg synes det illustrerer hvor relevant det blitt for kapitalen, og fokuset har flyttet seg for å ha grønn eiendom. Og så er det selvfølgelig sånn at det ikke tilfeldig. Det en av tre store tusen takk. Det en av tre store megatrender vi står overfor. Deglobalisering, en av de. Digitalisering, som vi har vært med på I lang tid. Men også da dekarbonisering. Og så kan vi velge selv om vi ønsker å tro på disse trendene. Men for vår del så handler det om å være en relevant rådgiver. Og å være en rådgiver innenfor næringseiendom. Hvis dere ser tilbake og tenker hvordan dette var på sånn 70, 80, 90-tallet, hvor tilsynelatende enkelt det var, der egentlig det var en ingeniør som gjorde alt og bestemte alt, hvor komplekst og hvor vanskelig det har blitt, og hvor mange ulike roller innenfor faget en må kjenne. Det mulig gjør dette her litt komplisert, men vår jobb det jo egentlig å få best mulig pris i en transaksjon. Og det klart når, som jeg har illustrert ved det eksempelet her nå, som med kun to års forskjell, når da markedet opplever usikkerhet, da det ikke der å kaste seg på og byr, altså. Da trekker den seg tilbake, og da får du ikke den prisen du skal ha. Jeg kunne null om dette her. Og så agendaen vår, det jo egentlig bare å være en relevant rådgiver og gi de aller beste rådene I en transaksjonsprosess. Det vår agenda når vi går inn og påtar oss et oppdrag. Det også vår agenda og rolle når vi går inn og gjør en verdsettelse. Bare på Oslo-kontoret som jeg leder, så gjør vi 4500 verdsettelser. Så når du gjør 4500 verdsettelser, så gjør vi selvfølgelig noen ganger ting som ikke helt riktig, men I det store og hele så gjør du veldig, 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 veldig mye riktig. Og den informasjonen som vi ser I markedet, det fokuset rundt bærekraft, det smitter også inn på de verdivurderingene som vi skal gjøre for kundene våre. Og så det sånn, vet vi hvor mye dette slår I verdi å være grønn? Vet vi det? Har vi svar på det? Vi har jo ikke det. Vi kan ikke stå her og si at vi vet nøyaktig det. Og når jeg leser en rapport om hva som skjer I London eller I verden, eller ja, litt sånn selvkritisk til de rapportene, og det jo nettopp fordi at det er vanskelig, fordi næringseiendom omsattes sjelden, og det så forskjellig substans inni hver transaksjon, og det går over så lang tid, og det så mange blanding av langkontrakt, kortkontrakt, ulik segment. Det betyr at du har et stort problem med datakvalitet. Men det jo ingen som helst tvil om at dette har verdieffekt. Og så testet vi dette rundt et arrangement vi hadde på en eiendom som Bråten har, som vi selv sitter I. For øvrig Bråten en fantastisk gårdeier, og tusen takk for lån av eksempelet. Vi brukte dette som et eksempel, der vi gikk ut og spurte ganske mange av våre aktive neste år. Hvis du skulle kjøpt eiendommen Håkon Sjunes gate 2, som de fleste kjenner til på investorsiden, hva ville du betalt for den eiendommen I dagens marked? Og så endret vi litt på forutsetningene, og så spurte vi hva ville dere betalt hvis eiendommen hadde en BREEAM Outstanding karakter. Og så ser du da at basert på den målingen at snittet går ned 20 punkter. Og så vet jo vi som jobber med å få mest mulig betalt, så det jo den høyeste prisen som får eiendommen, så antagelig så ligger svaret her nærmere 30 enn 20 punkter som et snitt. Så det har en
det har en åpenbar verdi påvirkning. Og så det da de ulike drivkreftene som jeg synes mange før meg har vært flinke å punktere, som driver dette spillet. Og dette det mange her som gir påvirkning på at grønn eiendom har en verdi. For det første så det EU sin taksonomi som juristene her forklarte i sted. Altså, overordnet så ønsker de å vri kapital fra brun til grønt. Det jo headingen her. Og da sitter disse byråkratene i Brussel og lager lover og regler som pusher transformasjonen og gjør det vanskeligere og dyrere å få finansiering for brune assets til favør av grønne assets. Så det spørsmålet hvor fort dette går og hvor lang tid den skal bruke på å implementere visse tiltak, men det ingen tvil om at det går i den retning. Og Norge og Norges lover, disse lovene blir jo mer eller mindre direkte implementert i norske lover. Og så, med eksempel innledningsvis, fra investorsiden, så ser vi hvor høy fokus det var rundt bærekraft, og hvor betryggende markedet opplevde at denne eiendommen, selv om man var en F, med relativt enkle forutsigbare tiltak, kunne passere langt forbi en C. Det liksom the key takeaway. Vi som verdsetter, vi tar jo investormarkedet innover oss. En ting vi ser et lovregulativ som dytter i den retning, så ser vi investorene agere etter, og da begynner verdsetterne også å agere etter. Og så ser vi bankene, som også ønsker å ha større andel grønne utlån, altså green asset ratio for eksempel. Jeg ser også et finanstilsyn som jeg tror det var Mette eller noe, også under det jeg var inne på, som skriver i sin rapport nylig, der de setter spørsmålstegn ved hvordan banken gjør sin kreditvurdering, hvordan de gjør sin risikovurdering knyttet til klima og miljø. Så tilsynet på banen, pusher bankene. Bankene skal bli målt på sin green asset ratio. Og litt senere nede i gata her, så skal jo også bankene finansieres igjen. Bankene er bare full av gjeld, sant? De skal jo igjen hente penger. Og da kan du tenke deg hvilke de investorene da skal finansiere de grønne eiendommene på. Så det vil jo bli en enorm kamp her for å ha en grønn balanse som du igjen kan finansiere deg opp, samme som det er gjort med disse boligkredittlånene til boligomfunnet, obligasjoner med fortrinnsrett. Så du vil jo få mange drakrefter som drar i retning av at det blir fordelaktig å være grønn. Så har du leietagere, og jeg har også berørt. Det er, de skal rapportere på, en ting er at dette selskapet skal rapportere på CSRD. Leietagerne også, de skal også rapportere på CSRD. Og de gidder ikke å bruke opp sitt klimaavtrykk på å sitte i en gammel rønne av en bygg som spruter energi. Da er det jo mye bedre å bruke det på kommersielle flyreiser som gir inntekt og sitte i en gammel rønne. Så det er helt utopisk å tro at du vil av kommersielle hensyn sitte i gamle bygg hvis du har et reelt alternativ. Og så er det jo vært inne på den andre tingen som Jonas var inne på innledningsvis, dette med kostnad. Det er en liten del av det. Ja, du har kanskje litt høyere strømregninger over å sitte i de byggene, men det store det hele, det er det andre store samspillet der alle, jeg ser ingen aktører her som drar i en annen retning. Da er du over i Texas i USA. Der er det litt andre lover og regler som gjelder. Og hvem er det relevant for da? For å gjøre det akkurat nå, så er det ansvarlig kapital. Sant? Så hvis vi har en eiendom for salg, hvis vi skal verdsette en eiendom, og vi ser at det er et objekt som utgangspunktet hadde vært veldig attraktivt for ansvarlig kapital, og da har jeg kalt det typisk sånn livpensjon, forsikring, fond, offentlig kapital.
veldig, veldig, veldig touchy for å investere i det som grønt, eller det som kan bli grønt med enkle midler. Så det må man være veldig, veldig klar over i sin rådgivning. Og av den følger egentlig den. Det betyr egentlig at det som da superrelevant for nå, som har høyest direkte påvirkning på nå, jo da de eiendommene som ligger i de store byene, Oslo primært. Men også store porteføljer, hvis det blir et så stort asset at det blir et investorprodukt. Dette sånn som vi konkret gjør det når vi går ut med eiendom. Før så var vi som alle andre, hadde ikke et fokus rundt bærekraft i vår transaksjonsrådgivning. Nå gjør vi det, og det litt gøy da. Ikke bare jobber vi med noen som vi jævlig glad i og har passion for. Nå finnes det faktisk et lite purpose inni jobben vår, så det har egentlig blitt enda kjekkere å være rådgiver innen næringsrådgivning. Til slutt, det noen utfordringer som vi står overfor, og det jo data. Og dette jo ikke bare for eiendomsbransjen. Jeg var på et foredrag i regi av S-Hub. Dette jo et kapitalforvaltningsproblem, der man ikke har data på hva som grønt. Og da blir det umulig å sammenligne selskaper. Da blir det umulig å finne ut hvem som grønn, eller lysegrønn, eller mørkere og lysere. Og i tillegg så er det et regelverk som i endring. Så det en av de store, store utfordringene for at bransjen skal ta et stort steg fremover, jo å klare å skille mellom det som litt stygt, liksom grønt, litt sånne bærekraftlinka saker, mot det som EU definerer som EU-compliant. Men da trenger en data, og her ønsker Newsec å være en spiller. Vi ser på dette som en stor forretningsmulighet. Og så gjør vi dette her. Ikke fordi vi har noe høyere tanker om oss selv eller å påvirke verden. Vi gjør dette her med utgangspunkt i et kommersielt ståsted. Og så er det hyggelig å kunne bidra til en grønn omstilling i tillegg. Tusen takk for det, Jon. Nå skal vi over til to eiendomsaktører som har gjort store grep innen solenergi i Norge, nemlig Møller Eiendom og Bulk. Isak Oksvold direktør for miljø og bærekraft i Møller Eiendom, og hans engasjement for miljø og bærekraft innenfor eiendomsbransjen gjorde at han i 2015 vant Enova sin hederspris. Så vi veldig glade for å ha deg her i dag til å dele din kompetanse med oss og fortelle hvordan Møller Eiendom har jobbet med bærekraft og spesifikt solceller. Takk, hyggelig å bli invitert. Da prøver jeg å bruke den. Så ja. Jeg skal snakke litt om hvordan vi jobber med energitiltak. Så har jeg glemt den sliden som heter hvem vi er. Men vi er da et søsterselskap til Møller Mobility Group, altså Møller Bilkonsernet, eller selskapet, som da selger vagprodukter i Norge. Men vi driver altså med eiendom. Vi er en del av det samme eierskapet. Vi er satt opp litt for å diversifisere eierskapet mot ting som ikke nødvendigvis bare er bil. Når vi jobber med bærekraft, så har vi satt oss noen mål. Og det handler om litt av det risikobildet som vi ser at kommer der ute. Det har blitt snakket litt om EUs taksonomi, og vi har også satt oss noen mål for hvor store andeler av våre aktiviteter som skal være i tråd med EUs taksonomi. 50% har vi sagt innen 2 år. Det kommer ikke til nå, men vi jobber mot det målet. Det handler om en potensiell finansiell risiko noen år nedover i veien, som gjør at vi ønsker å innrette våre prosjekter og vår virksomhet for å håndtere den risikoen på best mulig måte. Og så har vi sagt at vi skal jobbe med finansiering, vi skal øke vår andel grønne lån, og det handler om at vi ikke skal nødvendigvis profilere oss på grønne lån, men vi skal prøve å forstå hvordan bankene tenker. Og med det handler det mer om å forstå hvordan bankene vurderer risikoen i det regelverket som kommer, knyttet til EUs taksonomi og EUs handlingsplan for et mer bærekraftig finanssystem. Så vi ønsker å sitte tett på våre långivere for å forstå hvilken retning det tar. Og så har vi satt oss mål på energibruk, som er å redusere forbruket med 10%, og det handler også om
å tilpasse oss EUs taksonomi, for det alt går i den retningen. Og vi vet ikke exakt hvordan disse sertifiseringene eller disse klassifiseringene i henhold til EUs taksonomi kommer til å se ut om noen år. Vi vet at det er den retningen her sånn. Der treffer vi på målskiva, kanskje ikke innertid, men målskiva, og det er det vi er opptatt av. Og for å komme oss i den retningen her sånn, så er det jo generelt viktig å få bedre energimerket til bygget. Det har vært nevnt ganske mange ganger, og energiforbruket. Våre avveininger er selvfølgelig å investere i de langsiktige objektene, de vi vet at her skal vi holde på lenge, og bruke tid på de leietakerne som vi vet at er motivert til å være med på vår reise. Og det er ulike former for å finansiere prosjekter innenfor eiendom. Noen ganger så kan jo leietaker si at vi vil ha ned energibruken. Vi bekoster en rekke tiltak. Det skjer noen ganger, ikke alltid. Vi kan ha påslag på felleskostnader og finansiere investeringer over felleskostnader. Vi kan ha ekstern finansiering gjennom EPC-kontrakter for eksempel, eller as-a-service-løsninger som jo dagens arrangør driver med. Eller vi kan finansiere gjennom husleie. Og vi som går her er veldig glad i husleie. Så vi velger å finansiere våre enøkprosjekter med husleien. Så vi øker husleien. Og da, når vi går inn og investerer, og så får leietakeren nytte av de investeringene, og så får vi en ekstra økt husleie. Og da er det ikke så vanskelig å svare på det spørsmålet. Er det verdt det? For det, ja, det er jo verdt det, og vi får noe igjen for det. Og når vi jobber med energitiltak, så er det jo en grad av tidlig fase og litt usikkerhet i prosjektene, så vi jobber hele tiden med leietakerne våre, med å identifisere tiltak, avklare interesse tidlig, bearbeide prosjektene våre, og så er det på en måte hovedløsningen som kommer her. Vi forhandler om en tilleggsavtale til den eksisterende leiekontrakten, hvor vi blir enige om de økonomiske vilkårene for hvordan dette prosjektet her skal finansieres. Og da er det jo ofte en blanding av gårdeierinvesteringer og de investeringene som, altså gårdeiers bekostning i henhold til hovedleieavtalen, det vil si de tingene vi har ansvar for, at vi for eksempel skifter ut et gammelt ventilasjonsanlegg noen år for tiden, da på en måte får vi den største belastningen på det, eller så er det nye investeringer som i en helhet leieberegnes av, og som vi finansierer da gjennom husleie. Og så er det gjennomføring, og vi jobber jo da med to dimensjoner. Det er jo grad av forpliktelse og detaljeringsgrad som hele tiden skal følge hverandre når vi jobber med disse prosjektene for å komme i mål. Og vi kommer i mål med de aller fleste. Og denne tilleggsavtalen som vi tegner, det er jo en kontrakt som blir et addendum til hovedleieavtalen. Hvor alle vilkårene i hovedleieavtalen egentlig gjelder, stort sett. Det er jo noen ganger at det er avvik der også. Hvordan vi beregner leie, det avtales. Vi etterstreber å ha en kort og konsis kontrakt som overhovedet mulig, som er lettfattelig og enkel for alle parter å forstå. Og så er det leietaker som fremdeles har risikoen for drift og energikostnader som følge av tiltakene. Så vi går sjelden inn og sier at vi garanterer for et eller annet resultat, men sier at markedsrisikoen for energisituasjonen, det har leietaker i utgangspunktet, og kommer til også å ha det etter denne avtalen. Og gjennomføringen skjer jo på et kommersielt grunnlag. Vi har jo våre mål, som jeg snakket om innledningsvis. Vi skal øke våre, vi skal få flere bærekraftige eiendommer, vi skal få flere grønne lån og så videre. Men vi på en måte tillegger ikke måloppnåelsen på de parametrene noe verdi i prosjektene, så de gjennomføres på et kommersielt grunnlag. Det vil si at alle de nye investeringene vi tar i eiendommen skal på en måte husleie finansieres. Det er mange som ikke skjønner det noen gang, så jeg sier det to ganger nei. Et eksempel her, det første vi gjorde i 2019, ferdigstilt 2020, det var en leietaker hos oss som het Maske den gangen i Belittveien. De hadde
en oljekjele faktisk, som vi måtte skifte ut. Litt for sent. Men da gikk vi inn og så på hva er det som skal til for å redusere energiforbruken i dette bygget her sånn. Det var, vi fant ut en rekke tiltak, altså ny og rehabilitert ventilasjon, en ombygging av varmesentral med varmepumpe, ST-anlegg og alt mulig sånt. Det var på en måte en sånn tiltakspakke vi la fram for dem, og det lønte seg for dem med måten vi kunne finansiere det prosjektet på, med en kombinasjon av forserte gårdeierkostnader og på en måte nyinvesteringer i oppgradering. Det som var morsomt med det prosjektet der, at leietakeren der var litt sånn, skal vi si, ja, de var veldig opptatt av kroner og øre, og dette skulle være økonomisk fornuftig. Men de møtte oss i møtene når vi presenterte dette her, at de gjerne ville ha noe som var litt kult, liksom var litt innovativt. Og da foreslo vi solenergianlegg. Og da merket vi at leietakeren lente seg veldig over bordet og ble veldig interessert i prosjektet, fordi de visste at de kunne få et solenergianlegg. Og det var egentlig den første casen som vi opplevde, at det å selge inn et solcelleanlegg, det var med på å få dette prosjektet realisert. Og det tror jeg var utelukkende på grunn av at de så dette som et veldig interessant måte å formidle prosjektet på, og kommunisere det ut av til sine kunder igjen. Fordi ny ventilasjon og kanskje nye lys og varmepumper og sånt, det formidler ikke så godt. Så dette med solceller, det var med på å løse dette prosjektet på en veldig, veldig god måte. Og så har vi også gjort et tiltak for en av våre veldig gode leietakere i Nordbyveien, som sitter der. Og der gjorde vi en avtale om etablering av solcelleanlegg med Bilia, og har levert da i år, det kommer litt an på hvordan du ser på det, et solcelleanlegg levert av Sunday Power på ca. 180 kilowatt peak. Og der fikk vi faktisk en oppgradering av energimerket fra A til A+, hvis det er mulig. Men det betyr at vi allikevel jobber i riktig retning i forhold til å redusere energiforbruket i eiendommene, uavhengig av hva slags energimerke vi får. Så det var noe av det jeg ville fortelle om, så takk for meg. Tusen takk, Isak. Bulk Industrial Real Estate, det en utvikler, eier og forvalter av industribygg med nordisk tilstedeværelse. De har satt seg stort på bærekraft, og solceller er et av tiltakene de har jobbet med. Vi er heldige å ha med oss Rune Bang her i dag til å dele deres erfaringer. Rune har vært i Bulk siden 2008, og har i dag titlen VP Projects Nordics. Vær så god. Takk for det, og takk for invitasjonen. Jeg tenkte jeg skulle fortelle litt kort om Bulk, hvor vi er fra, og det setter litt i perspektiv den satsingen vi har fremme nå på bærekraft. Skal vi se. Bulk Infrastructure Group, vi er i dag tre separate virksomhetsområder. Jeg kommer fra Industrial Real Estate, som er på en måte der Bulk kommer fra når det ble etablert i 2006 som Bulk Eiendom. Så det er en utvikler innenfor nisjeproduktet, industribygg og særlig lagerlogistikk. Datasenter og fibernettverk har også blitt to store virksomhetsområder. Og fellesnevneren for disse her er jo da de investeringskriteriene, at det skal være bærekraftig, det skal være infrastruktur, det skal være skalerbart, og det skal ha en nordisk tilnærming. Helt fra dag 1 så har vi jobbet med å standardisere industribygg, og da særlig logistikkbygg. Når vi begynte innenfor det segmentet her, så var lagerlogistikk et veldig umodent segment i Norge, i hvert fall i sammenlignet med Sverige og Danmark, der lagerlogistikk var et mye mer etablert fagfelt og standardiserte mål på bygg og vi ønsker å ta den utviklingen til Norge, samtidig som vi ønsker å flytte
lager logistikken ut av sentrumsnære områder som Groruddalen og får dem utenfor byen langs motorveiene. Så vi startet jo tidlig med en standardisering, få en mest mulig paller, europaller på et minst mulig fotavtrykk. Det er fotavtrykket våre leietakere betaler for. Så det å standardisere innenfor internasjonale mål når det gjelder sprinkler, brann, tilnærmet norske forhold, selvfølgelig, naturkrefter og snølaster og sånt. Og så har vi over tid trimmet, utviklet konseptet vårt. Vi er jo primært en ny, altså eiendomsutvikler som bygger nye bygg for utleie. Så frem til røffelig 2018 så bygde vi opp porteføljer av bygg som vi solgte ut til ja, livselskap, pensjonsfond. Fra 2018 så fikk vi inn en annen eierstruktur og har siden den gang stort sett beholdt våre egne bygg og bygget opp en portefølje. Så til å vise litt standarden per i dag, når du har et bulkmodulbygg, så er dette på en måte standarden som ligger inne. Det er ikke noe tilvalg. Det er en standard approach som vi har på alle våre bygg. Der er noen knepp du kan skru opp hvis du vil ha for eksempel trestruktur i bæresystemet i bygget ditt. Hvis du vil ha grønne tak, så er det fortsatt et tilvalg som man kan gjøre for å steppe opp. Men type solceller og modell for solceller er standard i alle våre nye bygg. For oss er det en no-brainer. Alle nye bygg skal leveres med solanlegg. En annen form for forretningsmodell på det. Og så kan jeg jo si med en gang at vi har jo den tilnærmingen bulk. Vi skal ikke selv eie solanlegger. Vi inngår type avtaler med Sunder Power eller tilsvarende selskaper med solar as a service. Her er en typisk park som vi bygde opp sør for Oslo på Fuglåsen, rett ved Regnbuen næringsområde. Vi kjøpte 300 mål av Ski kommune som lette den gangen i 2010. Og opparbeidet området og bygde ut den bygningsmassen vi ser her. Da. Dette bygget, eller det bildet her er fra sånn røffelig 2018, når parken var ferdig utbygd. Og på det tidspunktet, som du ser på takflaten her, så var jo ikke det neste solanlegget her. Bulk har jo over lengre tid prøvd å regne på modeller for solanlegg på det tidspunktet her, men fant liksom aldri helt ut av det. Du kommer liksom alltid tilbake til den evinnelige diskusjonen. Hva blir fremtidens strømpriser, og hva blir nedbetalingstiden på et sånt anlegg? Og samtidig så er jo vi en utleier. Vi har typisk en leietid på 10 års leieavtaler. Og da blir det også en diskusjon i forhold til investering og hvordan man skal avregne det med en leietaker. Da. Hvis du har tatt samme bilde her i dag, så vil da stort sett alle bygger her ha solanlegg på taket. Bulk eier ingen bygger her lenger i dag. Da. Det er solgt ut av. Men det gir i hvert fall et inntrykk om de takplatene som på det tidspunktet lå helt ubrukt. Da. Vi har satset veldig mye på sertifisering. Vi har vel hatt ISO-sertifiseringene nå snart i 8 år, vel? Både 9001 og 14001. Og det har jo hjulpet oss veldig i vårt standardiseringsarbeid og kontinuerlig forbedring av våre produkter. BREEAM-sertifisering har jo vært et veldig viktig verktøy for oss for å systematisere og dokumentere det arbeidet vi gjør. Så vi var faktisk den første som sertifiserte industribygg tilbake i 2019, når vi fikk sertifisert industribygg i Vestby. Og har jo fylt på nummer 3 ytterligere sertifiseringer, og har 4 til BREEAM-prosjekter som er til sertifisering nå. Da. Så der også har jo skjedd en voldsom utvikling fra 2016-manualen. Og så kom jo 6.0-versjonen, en liten periode, og nå opererer vi med 6.1-versjonen. Så det skjer jo en veldig utvikling også der innenfor dette med regler og normer på en måte innenfor den verdenen. Når det gjelder solanlegg, så installerte vi vårt første solanlegg tilbake i 2021. Og har jevnt og trutt fulgt på med solanlegg, og da er det solar as a service på
på stort sett alle. Vi har ett anlegg som leietaker selv ønsker å eie. Men bortsett fra det så er det solar as a service som vi har gått på våre bygg. Og så har vi litt forskjellige typer samarbeidspartnere avhengig av modeller som leietakerne våre ønsker. Jeg kan kort fortalt så kan jeg si at soleie er jo en løsning der man leaser anlegget. Mens Sunday Power har mer, og samme på Reta også, har en mer solar as a service approach, der leietaker kjøper kilowattime strøm. Det var forbruket på bygget. Og så tar de alt ansvar for overproduksjonen. Så det har jo vært en veldig spennende reise fra det første anlegget som vi monterte. Kan nærmest si å være, jeg kaller det frimerkeanlegg, der man skreddersyr anlegget til byggets forbruk. For eksempel kan det være ganske små anlegg, men bygget tar imot kanskje 50-60% av det som produseres i anlegget. I dag så prøver vi i mye større grad å fylle opp taket så godt som mulig. Kun begrenset typisk av trafokapasitet eller strømkabler ut av bygget. Så det blir jo en enorm stor overproduksjon, og på enkelte bygget er vi nede i 15-20% som bygget selv forbruker, og resten eksporterer ut på nettet. Så vi vil med de anleggene som vi har, jo 11 operative anlegg i dag, og har eller 4 anlegg i bestilling som skal utføres nå i 2024 og begynnelsen av 2025. Så målsettingen vår er jo rett og slett å fylle opp taket vår så godt det kan, både på alle nye bygg selvfølgelig, og så prøver vi også å få til mer og mer på eksisterende bygg da. Og så til slutt vil jeg bare, for å få til en sånn satsing, så må man jobbe veldig med kultur og med kunnskap. Vi har hatt iboen i vår kultur. Dette er jo da de verdiene som vi på en måte har nedfelt, at vi skal ha skaperkraft, vi skal ha respekt, og vi skal ha passion for det vi driver med. Og det å bygge kunnskap, vi har jo intern prosjekt å bygge ledelse i alle våre bygg, og gjentakende da kunne vi oppføre type 30 000 kvadrat per år med nybygg, fordelt på en, ja, 2, 3, 4 prosjekter. Og der er utrolig mye lærdom man kan få ut av hvert enkelt prosjekt, som man kan ta med seg videre i neste prosjekt. Så det blir på en måte en trimming av produktet. Og samme har vi sett innenfor solanlegg, at det der er en voldsom utvikling. Det har vært en veldig eksplosjon de siste 2-3 årene på type aktører i markedet, og forretningsløsninger rundt solanlegg da. Så vi begynte anledningen da å anerkjenne type firma som Sunday Power, som gjør det relativt sømløst for oss som våre eiere og for våre leietakere med den solar as a service løsningen. Vi mener det på mange sett og vis fasiliterer for at enda flere gårdeiere kan med enkelhet gå inn på solløsninger da. Ja, takk for meg. Rune, veldig inspirerende å høre om deres arbeid. Da er vi klar for dagens siste presentasjon. Alexander Ridfjord er produktsjef og medgründer av Sunday Power. Han har tidligere vært produktsjef i VG og Urban Sharing, og faktisk konsulent innenfor kjernekraft. Han startet i Sunday Power med en sterk drivkraft for å jobbe med løsninger for det grønne skiftet. Ønsker velkommen opp. Strålande. Tusen tack Sigrid. Verkar som att ljudet funkar. Jag blir alltid glad när någon nämner min kärnkraftsbakgrund. Jag kommer från en litet städ i Sverige som heter Forsmark, som är stället för en av Sveriges största kärnkraftsreaktorer. Så både jag och hela min familj jobbat där. Men nu är jag i Norge och gör något helt annat och jobbar med solenergi. Så jag tänkte, vi har pratat lite grann om grön värdeskapning idag. Och jag tänkte svara lite grann, försöka svara på frågan, håller det egentligen med ett solcellsanlägg? Och sättet jag tänkte svara på det, liksom bara starta med att kolla hur många bygg i Norge är egentligen lämpade för att ha ett solcellsanlägg på taket. Så det som är ganska coolt med Norge är att det finns otroligt bra data på allt som finns tillgängligt. All egendomsdata är ju
tillgängligt. Vi kan också kolla upp vem som äger de här byggen. Och så kan du lägga på lite andra datalager som 3D-analyser och så vidare, så kan du se hur många flata tak finns det. Så det vi har gjort är att vi har kollat egentligen hur många tak i Norge finns det som är över 1000 kvadratmeter. 1000 kvadratmeter är det som är kanske det, som där går gränsen för när det börjar bli riktigt kostnadseffektivt att installera solceller på taket. Då kan du köpa de mer liksom industriella växelriktarna för att producera ström. Så 41 000 bygg, men det är långt ifrån alla som passar sig för solproduktion. Vi måste shave off det som är liksom långt upp i norr. Vi har då dels ett låg alternativkostnad för ström, det vill säga att det inte är lönsamt att producera strömmen, men också att det är väldigt låg solinstrålning, så du kan inte producera lika mycket solström på samma anlägg som du hade placerat dig i Sør-Norge. I tillägg så kan du behöva se på att okay, det här måste vara flata tak, för det finns mycket liksom saltak som kanske inte lämpar sig lika bra. Och i tillägg så kan vi också ta bort det som är det är mycket uppstickande elementer, eller du kan egentligen inte ha en kostnadseffektiv installation. Det gör att vi slutar upp med att vi har i överkant av 13 000 bygg i Norge, en total takareal på 38 miljoner kvadratmeter. Det låter som ett fantastiskt stort tal, och det är ett enormt stort tal också, för att tillsammans så kan det här producera 3,3 terawattimmar om året. Det var flera som nämnde det 8 terawattimmar målet som Norge har satt ut till 2030. Det här är alltså saker som, eller energi som du kan producera på tak, som är det absolut mest kostnadseffektiva sättet att producera ström. För att lösa en ganska stor del av det målet. Och det kan också offsätta 1,5 miljard kilo med CO2, som faktiskt är så mycket som 5% av Norges mål fram till 2030. På no-brainer tak. Och det som också är coolt med Norge är att vi vet ju vem som äger allt det här. Vi har hela listan om vem som äger de här byggnaderna. Jag hoppas att det finns några representerade här inne. Och jag vet att det är många på listan som också har investerat i solcellanlägg. Men om det är någon som sitter på en egendomsportfölj och undrar, finns jag med på listan, så hör gärna av er, för vi har analyserat alla tak i hela Norge. Men så var det med krav till grön finansiering. Det har pratats lite grann om bankernas olika krav till att ge ut så kallat grönt lån. Och det som återkom i alla liksom, kraven som Nordea snackade om var liksom antingen någon typ av antingen energiattestet, Svanemärket finns ofta med, BREEAM eller LEED. Oftast är det en sån eller som gäller här. Så jag har tagit en snabb scout på de liksom, största bankerna som jag kunde hitta. Och egentligen alla har ungefär samma kravställning. Där en återkommande är Enova sitt energimärke. Att ha A eller B som energiattest på bygget. Och då kan du börja ställa sig frågan, okay, hur kan vi med ett solcellanlägg förbättra energiattesten? Och som det stod i den översikten så är det då energikaraktären, det vill säga den bokstaven som man går efter, inte vilken färg det är. Färgen anger uppvärmningskaraktären, alltså vilket medium eller vilken energiform du använder för att värma upp bygget. Det finns inte så mycket vi kan påverka med ett solcellanlägg på uppvärmningskaraktären. Eftersom att du framförallt inte producerar speciellt mycket ström om vintern. Och det är heller inte det som den kategorin går efter. Det du däremot kan påverka är energikaraktären. Det vill säga hur mycket beräknat levererat energi är det till bygget. Nu blir det väldigt tekniskt, men jag tycker det är viktigt att förstå. Energikaraktären baseras alltså på beräknat levererat energi. Beräknat levererat energi är inte detsamma som faktiskt förbruk. Det kan hända att det är självklart för många här, men det är någonting som vi verkligen måste tänka på när vi ska försöka räkna ut om ett solcellanlägg kan påverka energikaraktären eller inte. Det vill säga, oavsett vad det här bygget har förbrukt av ström från nätet de senaste 3 åren, så är energikaraktären densamma. Därför att den går på det beräknade förbruket. Det är för att ett bygg nere i Norge, eller nere i Oslo, ska kunna utvärderas på samma premisser som om det låg uppe i norr. Och också oavsett vilken verksamhet det är i bygget. Så att det är alltså byggets energikaraktär, inte verksamhetens sätt att spara på ström. Så låt säga att vi har ett bygg som utan solceller förbrukar 180 000 kWh om året. Utan solceller. Vi installerar ett solcellanlägg på taket, eller vi kan räkna på att installera ett solcellanlägg på taket. Då kan vi minska, det här är då ett solcellanlägg som producerar 120 000 kWh om året. Då kan vi minska förbruket, det blir en liten del av solströmmen som
exporterat ut på nätet och en del som sänker förbruket som behöver bli levererat från nätet. Det här är alltså då oavsett om solcellanlägget och bygget står i Oslo eller om det står uppe i Alta. För det är alltså den teoretiska beräkningen som avgör. Det vill säga att solcellanlägget ska simuleras som om det var i Oslo och inte uppe i Alta. Det vill säga med Oslos solinstrålning. Det som är fint, då kan du ta de här de olika kilowattimmarna, alltså med solceller. Dela det med antalet kvadratmeter som det här bygget är på, alltså uppvärmt BRA. Och då kan du då räkna fram vilken blir den nya energikaraktären utifrån den tabellen som Enova har ställt ut. Och så på så sätt kan vi ganska lätt estimera vilken påverkan ett solcellanlägg har på ett bygg. Och bara som exempel från Bulksin portfölj med de anläggningar som vi har levererat så ser vi att det är flertalet av de byggen vi har levererat så har vi faktiskt tagit från ett B eller från ett AC till ett A för bygget bara med hjälp av solcellanlägget. Så tillbaka till den här listan då, eftersom att vi kan göra ganska effektiva beräkningar på solcellanläggets påverkan på energikaraktären så kan vi också finna ut att av den listan så har vi nästan 1800 bygg som får bättre energikaraktär av ett solcellanlägg placerat på det taket som vi estimerat. Ja, vi har estimerat att det är 50% självförbruk, det är alltid en sån liten svår parameter och vara helt säker på, men vi har satt 50%. Det är fördelat på nästan 900 unika ägare och där har vi också en lista med egendomsaktörer som med hjälp av solcellanlägg bara kan förbättra energikaraktären, det vill säga gå från den karaktären de har idag till en bättre. Så den här listan vill vi supergärna prata om också om det är någon som är intresserad av det. Men Sunday Power har ju liksom... Vi brinner egentligen bara för att bygga solcellanlägg på näringstak, oavsett vilken modell som ska till. Och för att göra det så har vi ett team här, många av oss som är här idag, men vi har satt tillsammans ett team med ganska brett spektrum av kompetenser. Det är allt ifrån utveckling till finansiering till rådgivning och marknadsföring, just för att nå ut med den här modellen som vi har. Och det vi egentligen gör är att vi säger att så länge vi kan bygga det här solcellanlägget på taket så vill vi bara tillrättalägga för att du så effektivt som möjligt antingen kan äga anlägget själv eller köpa strömmen genom en solar as a service-modell. Och för att göra det så har vi egentligen byggt det som vi kallar en end-to-end-lösning där vi tar hand om rådgivning och installationen, finner den bästa partnern, räknar ut exakt vilken typ av anlägg som passar sig till det här bygget. I tillägg till att vi har byggt softwaren för att effektivt kunna drifta och maximera intjäningen i anlägget. Så lite av det vi har byggt är egentligen att vi har sett på den liksom typen av softwarestötte som finns ute idag för att drifta solcellanlägg på näringsbygg. Vi har märkt att den var högst bristfällig för att den inte tar hänsyn till norska förhållanden och att du har det här liksom speciella att du har oftast har du en som äger anlägget, en som förbrukar bygget, det sker produktion bakom målan, vem ska betala för vad och så vidare. Ett ganska komplext problem som vi har byggt en software för att kunna hantera. I tillägg så har vi också sett att det är väldigt vanligt att du har väldigt många anlägg på olika ställen med olika typer av växelriktare eller olika typer av teknisk infrastruktur som möjligheten att kunna samla alltihopa på ett ställe. Men kärnan det vi gör är egentligen att vi räknar ut alternativkostnaden för ström för att vare sig vi äger anlägget eller om våra kunder äger anlägget har möjligheten att sälja strömmen men också se på värdeskapningen som sker i anlägget. Det vill säga hur mycket har strömmen kostat på den tidpunkten den blev producerat baserat på lokala netlay-modeller eller timmespotter eller vad man nu vill lägga till grund för den kostnadsberäkningen. En sån sak som vi börjar experimentera väldigt mycket med nu, det är efter den extrema snövintern vi har haft, där snö har varit top of mind för väldigt många byggägare skulle jag gissa, så har vi sett på effektiva sätt att bygga in vikten av snöberäkningar i samma software med hjälp av satellitdata. Och inte minst också möjligheten att kunna säga, producerar du verkligen som förväntat? För att oftast när det kommer snö så blockerar du ut hela produktionen. Och du har egentligen ingen möjlighet att veta, är det fel på solcellanlägget? Eller är det egentligen helt väntat att vi inte ska producera någonting? Och såklart också möjligheten att rapportera på den datan som vi producerar från den här softwaren. Det känns som att jag bara står och rabblar upp grejer, men en annan sak som vi har märkt är att det är väldigt många som får ett solcellanlägg på taket. Vi där installerar under flera veckor och sen så drar vi och så säger vi lycka till.
Vi tar hand om driften och så att de som opererar bygget eller byggägaren behöver egentligen aldrig tänka på vad som sker på taket. Och det brukar strömmen precis som vanligt för att det producerar ju ström som du kan förbruka. Så du märker inte. Därför har vi byggt en sån liksom TV-visning som många av våra kunder har i lobbyn där det besökare till bygget, kunder eller anställda. Och då plockar ner det på väldigt enkel nivå. Vilken effekt har det här solcellsanlägget? Översätter det till C2-ekvivalenter som varierar över dagen. Vi har olika visningar på morgon, på kväll och så vidare. För att göra det intressant att titta på. För att du som byggägare och du som lejetakare är stolt över att ha det här i bygget. Och vill visa det för dina anställda och dina besökare. Men så är det här med maximera intjäningen. Som Jonas var inne på inledningsvis så är ju business caset för solcellsanlägg, det är tight. Att kunna hitta olika sätt att maximera värdeskapningen i anlägget är otroligt värdefullt för oss. Och även för våra kunder. Så därför så jobbar vi väldigt, väldigt hårt med att se på möjligheter att addera energilagringskapacitet i våra bygg. Eller möjligheten att kunna styra växelriktarens produktion för att kunna optimera olika typer av strategier som intradags trading, det vill säga köp när det är billigt, sälj när det är dyrt. Maximera self-consumption eller sänk pikerna eller tillgängliggör kapacitet för flexibilitet. Och för att göra det så har vi byggt vår egen kontroller som vi sätter in i byggen för att kunna hämta effektivt data från komponenterna i bygget men också kunna styra dem tillbaka, det vill säga se åt den inverter och strypa. Eller skicka ut uppdateringar remote när vi har kommit på en ny strategi. Och det gör att vi kan använda machine learningsmodeller för att kunna optimera ekosystemet. Och det här är ett sånt pilotprojekt som vi nu har gjort väldigt mycket läring tillsammans med Bulk ute av deras bygg. Och börjar nu se på möjligheten att rulla ut det i större skala. Så med det sagt så vill jag bara säga att vi gör egentligen allt för att kunna accelerera utbyggningen av solcellsanlägg på näringsbygg. Vare sig att det har effektiv drift, en bra förrättningsmodell, vare sig man vill äga eller bara leja eller bara betala för strömmen. Men så jobbar vi för att det här ska bli så effektivt som möjligt. För vi vill bygga solcellsanlägg på näringsbygg. Och det var egentligen det jag hade att säga. Förlåt att det tog så lång tid, men jag hade mycket på hjärtat. Tusen takk, Alex, og tusen takk til alle foredragsholderne. Jeg har i hvert fall lært veldig mye, og jeg håper at dere har det samme. Vårt neste frokostarrangement, det blir før sommeren, og da skal vi snakke om software og teknologi. Og før dere går, så vil jeg gjerne be foredragsholderne komme opp på scenen, så vi kan få gitt dere en ordentlig takk. Mari, Mette, Monika, Erlen, Jon, Isak og Rune. Sista.